Muntlig norskprøve A2 B1 3 oppgaver. Oppgave 1. Fortell om deg selv. Eksempelsvar 1. Mitt navn Sara. Jeg kommer opprinnelig fra Syria. Men nå bor jeg i Oslo. Jeg 35 år gammel og bor alene i en liten leilighet. Akkurat nå jobber jeg som servitør. På fritiden liker jeg å gå på tur. Jeg veldig interessert i å lese bøker. Jeg håper å skrive en bok i fremtiden. Eksempelsvar 2. Jeg heter Vika, jeg kommer fra Ukraina, og for tiden bor jeg i Bergen. Jeg har 2 barn og de går på skolen. Nå går jeg på skolen og håper å kunne fortsette å studere på universitetet. Når jeg ikke på skolen, passer jeg på barna mine. Jeg drømmer om å bli ingeniør. Eksempelsvar 3. Jeg heter Jan, jeg kommer fra Polen. Jeg 40 år gammel og jobber som bussjåfør. Jeg har en familie, kone og 3 barn. Jeg liker å spille fotball i fritiden sammen med barna, og av og til går vi på ski. Jeg liker å reise, og jeg drar hvert år til forskjellige land. Oppgave 2. Eksempel 1. Kan du fortelle hva du bruker penger på? Jeg bruker pengene mine på viktige ting som huset, mat og regninger. Vi sørger for at barna våre har det de trenger og kan gjøre morsomme ting. Noen ganger blir vi syke, så vi har også utgifter til lege. Vi har en bil, så vi må betale for bensin og reparasjoner. Vi sparer litt penger for framtida og for ferier, spesielt om sommeren. Det viktig å balansere pengene våre for å ta vare på familien vår og ha noen fine opplevelser sammen. Eksempel 2. Kan du fortelle om norske tradisjoner? Norske tradisjoner handler om ting vi gjør og feirer her i Norge. For eksempel, på jul gir folk hverandre gaver. Vi har også noe som heter påske, der vi maler egg og spiser mye god mat. En annen ting 17. Mai, nasjonaldagen vår, da vi går i tog, synger sanger og feirer at Norge ble sitt eget land. Mange av oss liker også å gå på ski om vinteren. Disse tradisjonene viktige for oss og bringer familier og venner sammen. Eksempel 3. Kan du fortelle hvordan du bruker sosiale medier? Sosiale medier steder der jeg deler ting og snakker med folk online. For eksempel, på Facebook legger jeg ut bilder og oppdateringer om hva som skjer i livet mitt. På Instagram deler jeg bilder av fine øyeblikk. Twitter bruker jeg for å lese nyheter og se hva andre tenker. Noen ganger ser jeg videoer på YouTube. Jeg liker å følge folk og sider som interesserer meg. Men jeg prøver også å ikke bruke for mye tid på det, fordi det viktig å være til stede i virkeligheten også. Eksempel 4. Kan du fortelle om norsk natur? Norsk natur utrolig vakker med fjell, skoger, innsjøer og kystlinjer. Fjellene gir flotte muligheter for turer, men skogene dekker store områder og fulle av trær og dyreliv. Kysten langstrakt med mange øyer og fine landskap. Om vinteren kan vi oppleve nordlys på himmelen og de fantastiske fargene. Det også mange søte dyr, som reinsdyr og elger, som lever her. Naturen i Norge gir muligheter for å oppleve mange flotte ting og et flott sted for de som elsker å være ute og nyte naturen.
Eksempel 5. Hvordan kildesorterer du? Kildesortering ganske enkelt for meg. Jeg har forskjellige bokser eller beholdere for ulike typer avfall. For eksempel, en for papir, en for plast, en for glass og en for matavfall. Når jeg ferdig med noe, som en tom flaske eller en gammel avis, legger jeg den i riktig beholder i stedet for å kaste den i søpla. På den måten kan vi gjenvinne tingene våre og ta vare på miljøet. Det en enkel måte å bidra til å redusere avfall og bevare ressursene våre. Eksempel 6. Kan du fortelle om Nav? Så, Nav som et sted som hjelper folk i Norge med ting som penger og jobb. Hvis du trenger økonomisk støtte, som penger til å leve eller hjelp med bolig, kan du snakke med Nav. De kan også hjelpe deg med å finne jobb eller gi støtte hvis du mister jobben din. Det som et sted hvor folk kan få hjelp når de trenger det, spesielt når det gjelder penger og arbeid. Nav der for å støtte folk og sørge for at alle har det de trenger for å klare seg. Eksempel 7. Kan du fortelle om likestilling i Norge? Likestilling i Norge handler om at alle skal få like muligheter, uavhengig av om de jenter eller gutter. Det betyr at både kvinner og menn skal ha de samme rettighetene og sjansene i jobb, utdanning og livet generelt. I Norge jobber vi mye for å sikre at kvinner og menn får lik lønn for likt arbeid, og at begge kan velge den jobben de ønsker uten å bli begrenset av kjønn. Vi har også lover som skal hindre diskriminering på grunn av kjønn. Målet at alle skal ha de samme mulighetene uansett om de jenter eller gutter. Likestilling viktig for å skape et rettferdig samfunn der alle har like verdifulle muligheter. Eksempel 8. Fortell om en person du ser opp til. En av lærerne mine en person jeg ser opp til. Læreren veldig flink og hyggelig. Det jeg liker mest at de alltid der for oss elever, gir gode råd og hjelper oss med å lære ting. Læreren viser virkelig at de bryr seg om faget sitt og ønsker at vi skal gjøre det bra. Jeg ser opp til hvordan de takler utfordringer og lager et fint sted å lære. Læreren min en skikkelig inspirasjon for meg på skolen. Eksempel 9. Kan du fortelle hva du liker å gjøre om sommeren? Om sommeren liker jeg å gjøre morsomme ting utendørs. Jeg elsker å dra til parken eller stranden med venner og familie. Å spille fotball, grille, eller bare slappe av i sola favorittaktivitetene mine. Jeg liker også å gå på turer i skogen. Noen ganger tar jeg også sykkelturer rundt i nabolaget. Bading en annen super ting jeg liker å gjøre for å kjøle meg ned. Kort sagt, jeg prøver å nyte det fine været og være aktiv utendørs så mye som mulig om sommeren. Eksempel 10. Kan du fortelle om et sted du vil gjerne reise til? Et sted jeg virkelig vil reise til, Hellas. Jeg drømmer om å utforske de vakre greske øyene, som Santorini, med de hvite bygningene og det klare, blå havet. Jeg ser for meg å vandre gjennom de historiske ruinene i Aten, som Akropolis, og lære mer om den rike greske historien. Smake på de deilige rettene,
som moussaka og souvlaki, er også noe jeg gleder meg til. Hellas virker som et fantastisk sted der jeg kan nyte både sol, kultur og god mat. Eksempel 11. Fortell om drømmejobben din. Drømmejobben min ville være å være forfatter. Jeg elsker tanken på å skape fantastiske historier og formidle ideer gjennom ord. Å kunne ta folk med på en reise gjennom skrivingen min og kanskje inspirere eller underholde dem, det virker som den ultimate drømmen for meg. Å kunne jobbe med å skape verdener, karakterer og meninger gjennom skrivingen min, det er noe jeg virkelig ønsker å gjøre som en drømmejobb. Drømmejobben min er å drive en liten kafé eller bokhandel. Jeg ser for meg et koselig sted der folk kan komme for å nyte en god kopp kaffe eller te, lese en bok og slappe av. Kanskje det også kan være et sted for lokale kunstnere og forfattere å vise fram arbeidene sine. Å skape en atmosfære der folk føler seg velkomne, inspirerte og rolig, er noe jeg virkelig ønsker. Det ville være en drøm å skape et slikt sted der folk kan finne glede i en god bok og samtidig ha en hyggelig opplevelse. Fortell om hva du kan gjøre for å ta vare på miljøet. Når det gjelder å ta vare på miljøet, er det viktig å være bevisst på valgene vi gjør. Jeg kan bidra ved å opplyse om miljøvennlige praksiser og gi råd om hvordan man kan redusere avfall og energiforbruk. Gjennom informasjon og bevisstgjøring kan jeg hjelpe med å fremme bærekraftige vaner, for eksempel kildesortering, energieffektivitet og reduksjon av plastbruk. Å dele kunnskap om miljøspørsmål og oppmuntre til positiv endring er en måte å støtte bevaringen av planeten vår på. Oppgave 3. Å snakke sammen. Kan dere snakke sammen om hva dere liker å gjøre i fritiden? Jeg liker egentlig å være ute. Enten det er å gå på tur i parken, spille litt fotball eller bare slappe av ved elva. Det høres fint ut. Jeg er egentlig en bokorm, så jeg elsker å lese. Det er noe av det beste jeg vet. Å lese er flott. Jeg burde gjøre det mer. Hva slags bøker liker du? Jeg liker mest fiksjon, spesielt eventyr og science fiction. Det høres spennende ut. Jeg er også interessert i science fiction. Kanskje du kan anbefale meg en god bok? Absolutt. Jeg kan gi deg noen tips. Men hva med deg? Hva er din favoritting å gjøre? Vel, jeg elsker også å prøve nye oppskrifter og lage mat. Det er noe tilfredsstillende med å lage noe godt fra bunnen av. Matlaging er en flott fritidsaktivitet. Kanskje du kan lære meg noen triks en dag? Selvfølgelig. Jeg vil gjerne gjøre det. Vi kan til og med kombinere det med en god bok. Høres ut som en plan. Kan dere snakke sammen om hvilke familietradisjoner dere har? Har dere noen spesielle tradisjoner i familien din? Ja, vi feirer Eid og Ramadan. Det er en viktig del av våre kulturelle tradisjoner. Vi faster i Ramadan, feirer deretter Eid med festmåltider, gaver, og vi gir veldedighet for å dele gleden med andre. Det høres ut som en meningsfull feiring. I min familie har vi en tradisjon med å samles til stor lunsj hver søndag.
Det er en fin måte å tilbringe tid sammen. Det høres koselig ut. Vi har ikke akkurat det, men vi har vår egen lille julaftentradisjon. Vi pynter treet sammen og ser på gamle familiefilmer. Tradisjoner er viktige fordi de gjør at vi føler oss nærmere hverandre. De skaper fellesskap og gir oss noe å dele og glede oss over. Ja, helt enig. Tradisjoner hjelper oss med å bygge sterke bånd, dele verdier og lage gode minner sammen. De gir en fin følelse av tilhørighet i familien og samfunnet vårt.